Det ble lagt en påstand her om 18 års fengsel. Hvordan reagerer dere på det? Vi mener ut fra den foreliggende praksis på feltet at det er for høyt. Skal ligge lavere i tilfelle domfellelse, så skal det ligge flere år lavere enn det, ned mot 15 år. Samtidig så ber du om at han frifinnes for drap. Kan du forklare hvorfor? Ja, hans forklaring er jo at han ikke har drept noen. Det forholder vi oss til. Og har vært nå grundig gjennom bevisene i saken gjennom 2 uker. Og peker på de eventuelle usikkerhetsmomentene det er i de forskjellige bevistemaene. For å få opplyst saken, slik at domstolen får et bredest mulig grunnlag til å kunne treffe avgjørelse på. Statsadvokaten forsøker også å tvile om hans forklaring med å legge fram de tekniske bevisene. Dere mener at det kanskje er en mulig feilkilder osv. Hva kan du si om det? Jeg kan ikke si så veldig mye om det. Vi har bare pekt på at det er mulig det er feilkilder her, som man må ta høyde for når faktum skal vurderes. Så er det domstolen da, som legger til grunn det de mener er bevist. Du stiller jo selv spørsmål her i retten. Hvorfor skulle Svein Jempeland forklare seg uriktig om hva han gjorde den dagen 29. og 30. desember? Ja, det er et betimelig spørsmål som jeg synes det var grunn til å sette fokus på. Og som støtter det at det han forklarer faktisk stemmer. Da. For det han forklarte seg om var jo brutalt og sånn sett? Ja, han har gitt en detaljert forklaring som jeg mener må legges til grunn. Hvordan ser dere frem til domsavsigelsesdagen nå? Nei, nå forbereder vi oss på det og tar en dag av gangen og ser hva som skjer da. Statsadvokat Iris Storås, dere legger en påstand om 18 års fengsel. Hvorfor det? Grunnen til det er at vi mener at det foreligger en særdeles skjerpende omstendigheter i denne saken som tilsier en streng straff. Hva er de særdeles skjerpende omstendighetene? Det er en rekke momenter etter vår vurdering. Og vi har blant annet trukket frem dette med at sønnen er hjemme når dette skjer. 2 barn har blitt frarøvet sin mor. Deres far er tiltalt for drapet. Og også de etterfølgende omstendighetene knyttet til det han gjør altså etter selve skuddhendelsen. Det er lagt frem rekkebevis i retten for at han skjulte spor. Og du beskriver det her som en kald og kalkulerende handling. Hva kan du si om det? Ja, så etter vår vurdering så har han brukt tiden godt til å skjule spor, til å slette spor. Til å slette spor etter det vi mener er en drapshandling. Og det var omtalt hvis hendelsesforløpet er slik som påtalemyndigheten mener, at det nærmest framstår som en henrettelse. Hva kan du si om det? Ja, når du skyter noen i panna, så er det etter min vurdering et henrettelsesskudd. Hvordan ser du på forsvarernes om frifinnelse for drap? Tiltalte har ikke erkjent straffskyld, og det er naturlig at de da ber om frifinnelse, så det var for så vidt som forventet.